I dag har vi hatt den gleden å lansere regjeringens hydrogenstrategi. Dette et kjempeviktig, spennende dokument. Det oppsummerer egentlig alt som skjer på hydrogen I Norge I dag, peker på de mulighetene vi har, og sier klart at vi må bygge på de fortrinnene vi allerede gode på. Norge har masse fornybar energi, vi har betydelige kompetanseklynger I maritim næring, andre industriprosesser som kan bruke hydrogen på en god måte fremover, som vi kommer til å trenge for å nå klimamålene våre og bli et lavutslippssamfunn. Ikke sant? Sånn det, fordi når vi skal gjennomføre det grønne skiftet, så trenger vi en rekke ulike teknologier som kan ta oss dit. Hydrogen en av dem. Og I det arbeidet vi nå har gjort med arbeidet regjeringens hydrogenstrategi, så vi har fått masse gode innspill og identifisert hvor hydrogen har særlige fortrinn. Vi tror at hydrogen kan bli en kjempeteknologi innenfor blant annet maritim næring, innenfor tungtransport, og kommer til å være en viktig del av det grønne skiftet både I Norge og I Europa. Så gir jo regjeringen allerede en god del støtte til forskning og utvikling på hydrogen. Vi kom med nye midler I forrige veke, og fremover så kommer vi til å fortsette å satse på pilotprosjekt, på forskning, på utvikling, slik at vi kan få ned kostnaderne og få hydrogen opp og gå som en teknologi for fremtiden. Det har vi tro på, og vi gleder oss til å arbeide.